Min mor fra Thailand, og min far fra Norge. Oppveksten var jo i Norge, i et lite sted som heter Ottestad. Der har jeg egentlig bodd omtrent hele livet mitt. Spilte fotball der frem til jeg var 13-14 år. Har du altid været et talent? Har du altid tænkt, jeg kan blive professionel? Nej, det har vel egentlig bare startet som at det var veldig gøy hele veien. Det har jo bare brukt ufattelig mange timer på kunstgresse med kompiser, venner og familie, og så har det bare blitt, det har bare vært gøy hele veien. Men jeg har ikke alltid vært god, kan du si. Jeg har blitt flyttet rundt på posisjoner hele veien, og aldri vært noen stjernespiller. Jeg har bare alltid hatt den der, hva skal man kalle det, treningsiveren, at jeg alltid jobber hardt. Og hvis vi skruer tiden tilbage til, da du skrev under med OB, hvorfor var det så, du gjorde det? OB var, var en spændende klub. Det var, jeg så mulighetene mine her, og samtidig med spillerne her som er her. Og så spiller de den fotballen jeg ønsker å spille, og det kan. Så det var egentlig ganske lett valg å komme hit. Jeg har vært mer overrasket over nivået, kan du si. Jeg fikk både det tekniske og det fysiske. Det overrasket meg. Hvilke holdkammerater er du sådan kommet særlig godt ud af det med her i starten? Altså, Jørgen, eller Jørn, han har jo vært veldig, han har hjulpet meg veldig mye. Han er jo fra Norge nå, så han har egentlig hjulpet meg veldig mye. Jeg har spist mye hos han, han har spist hos meg, vist meg noen deler av byen. Han har hjulpet meg å komme til gang her i Odense i tillegg, ja, i klubben også. Så samtidig så har Tarik også vært veldig hjelpsom i starten. Både han og hans familie hjelper meg med all flyttinga. Og det, nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg er en utrolig hyggelig person. Og omklædningsrummet og holdkammeraterne, dem kender du vel også endnu bedre nu her. Hvordan er omklædningsrummet? Nej, den er veldig morsom. Veldig, ja. Det er mange personligheter, og nei, alle er gode folk, så det er en fin gjeng. Hvordan er du der? Er du den sjove eller stille, eller ham der giver bøder, eller? Nej, jeg er den mest roligste, så. Og når du ikke spiller fodbold, hvad bruger du så din tid på? Nej, det er vel mest gaming, da. Det går i. Det er jo FIFA og Warzone. Og så, jeg bruker mye tid på TikTok. Dine ambitioner og dine drømme med fodbolden, hvad er de? Jeg liker å ta mål etter mål, men drømmen er jo, største drømmen er jo å spille Serie A, Bundesliga, en av topp 5-ligene. Og så, ja, men neste mål nå er jo å komme topp 6.